Hallo, en kompis. Nei, Gud faen. Jo, kom hit, vi må snakke med deg. Det er utrolig viktig. Hvorfor da? Vi skal gi deg en stor... Ja, du må være med. Kom, Taina. Hvis dere fikk velge helt fritt, med fritt budsjett, og ja, alt er fritt, og dere skulle lage en film fra MH-bygget, hva slags type film hadde dere laget da? Det må bli actionfilm. Actionfilm. Ok, en actionfilm. Hvem er det som stiller hovedrollene i filmen? Nei, vi hadde jo kanskje velt å sjø. Ja, ok. Nei, vi sitter på biblioteket og jobber. Det går av i bomba her. Det er ganske dramatisk start på filmen. Det går av i bombe. Og så, hva sier dere da? Å, fy faen. Vi må ha nytt MH-bygg. Vi ringer politiet. Ok, hva sier du til politiet? Det går da i bomba på MH. Hva svarer han i andre enden? Han svarer at de kommer, og at vi bare skal begynne å bære pasientene. Bare begynne å bære dem på hunden. Okay. At vi skal slappe av, for de kommer. De er like rundt hjørnet. Og så når vi har bært alle over på hunden, så går vi av i bomba der. Da kommer det kanskje en lege forbi. Ja. Kommer han med skilbær? Ja, ok. Og hva sier han? At vi må begynne å bære den til MH2. Ok, vi begynner å bære. Men MH2 er jo ikke bygd enda. Nei, skal vi lage den? Vi må bygge et provisorisk MH2. Så han må skilbært sier, gå og bygg! Det er en av godene med velferdsstaten, det er bare å begynne å bygge. Hvordan reagerer dere på en sånn instruksjon? Ja, vi begynner å bygge! Mens pasientene ligger ved siden av? Ja, vi må jo... Jeg vet ikke helt hva vi gjør med pasientene akkurat nå. Hva skjer? Hva tenker du, Martin? Trenger vi avslutning nå, eller? Ja, vi må kanskje... Blir det en happy ending her, at dere får likevel redda noen, eller? Ja, det er ikke alle som dør. Ja. Er det god stemning inne på MH2, da, som dere har bygget? Ja, det... Vi er jo veldig glad for at vi har fått opp MH2, da. Ja, det gikk så fort. Vi kan jo bygge MH3 siden MH1 er det. Ja, så. Ok, dere har jo gjort en veldig bra innsats. Får dere kanskje en pris fra universitetet? Jeg tror nok vi får fra ordføreren. Hva sier han når han gir dere prisen? At dette er dødsbra jobba. At jeg hadde ikke blitt en MH2 uten oss. Hva står det på prisen? Og hva står på den? Står det. Jævlig bra jobba, står det. Okay. Vi er jo i Nord-Norge. Hva sier dere som et siste sånn jubelrop når dere holder opp diplomet på rådhuset? Hva sier dere da? MH4! MH4! Ok, takk. Og helt til slutt, hva skal filmen hete? MH5!